Takk skal du ha, og jeg må få lov til å si at jeg helt sikker på at et sånt arrangement som i dag, at det resulterer i at de som har makt og ansvar i litt ulike sammenhenger, enten det som skoleeier, eller politiker, eller fylkesmann, eller elevrådsorganisasjoner, kommer til å bringe mange av disse spørsmålene videre. Så er det, jeg tror likevel at for det aller fleste i vårt samfunn, så kommer det å lese denne utredningen, det tror jeg ikke kommer til å skje. Og derfor så tenkte jeg at jeg skal gi dere et lite 7-punkt strålende. Men jeg skal gi dere, jeg tenker at jeg skal gi dere enda kortere resumé på det. Fordi at det holdt i grunn, jeg har jo bare lest to sider, og det var forordet. Og der sto det, Odin, 13 år, det hjelper ikke å si ifra, de gjør ikke noe uansett. Så tenkte jeg, det er en utrolig sterk melding ifra en elev som har den opplevelsen. Så tenkte jeg, det her håper jeg at vi må slutte med. Vi må rett og slett høre. Og vi må se folk i øynene og leve så nært at vi hører hva de sier. Det er det ene jeg hadde lyst til å si. Og så hadde jeg altså lyst til å lese det diktet som står på framsiden av Jan Magnus Bruheim. For der står det å høre til. Vondt er av alle andre å bli tråkket på og trengt. Men vondere og vet da at du er utestengt. Det er så mangt i livet som venter deg og vil, men mer enn det å være, er det å høre til. Og da tenkte jeg at når jeg har lest disse to sidene, med Odin som er 13 år, og så denne påminnelsen om at det er alltid lettere i et samfunn å krenke de som vi eller andre som systemer definerer som utenfor. Og derfor så er det det å jobbe med mobbing som alle fagpersoner og kunnskap og rådmenn og skoleeiere vi skal jobbe videre med, så handler det også om å skape et samfunn som inkluderer oss alle sammen. Å skape et samfunn som ikke skiller og blir opptatt av å snakke om deg og oss, vi og de andre, men det å skape et samfunn hvor vi hører til, alle sammen. Det å skape et samfunn hvor uansett erfaring og hudfarge og religion og tilhørighet og seksualitet og alle disse tingene som vi er så opptatt av å skille oss mellom oss, at vi skaper et samfunn hvor vi skal høre til, rett og slett fordi vi er medmennesker, fordi vi alle sammen, uansett, er like mye verdt. Og det, tenker jeg, er en sånn verdibærer i NOU-en, når jeg i hvert fall registrerte framsiden og forholdet. Og så tror jeg at vi kommer til. Og i hvert fall jeg har store forventninger om at vi skal, alle vi som har makt og ansvar, på litt ulik måte i samfunnet vårt, skal ta det ansvaret og si at alle barn, alle mennesker, har rett til å høre til.